Ja, da er vi ute på en utstyrstest. Pakking av sekk og truger. Skal campe ute i natt. Regner litt, men det gjør ikke noe. Det er derfor jeg er ute. Sjekker utstyret. Så vil du bli med, så bare henge på det. Ja, det ble det kamp her. Kjempe og pakket. Kommer snø i natt. Var litt kaldt. Vått. Men jeg sover greit. Da skal vi rusle litt videre.